Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan bruke logaritmer for å løse eksponensialligninger. I dette tilfellet så har vi en litt spesiell variant hvor vi må gå via en angrepsligning for å komme helt i mål. Ligningen vi skal løse ser ut som følger. 3 opphøyd i 2x minus 4 ganget med 3 opphøyd i x minus 12 er lik 0. Problemet her er at eksponenten i det første leddet er 2x, og eksponenten i det andre leddet er x, så vi kan ikke uten videre bruke logaritmer for å løse dette her sånn. Så det vi gjør er å ta og skrive om det første leddet ved hjelp av en potensregel, slik at vi da får 3 opphøyd i x opphøyd i a. Så dette er det samme. Andre leddet lar vi stå, 4 ganget med 3 opphøyd i x, 3 leddet minus 12 er lik 0. Det vi skal gjøre nå, det kalles for substitusjon. Så vi sier nå at u, det er det samme som 3 opphøyd i x. Det betyr at alle steder hvor det står 3 opphøyd i x, kan vi nå sette inn u i stedet. Så det betyr at det her får vi u i andre. Så får vi minus 4, og 3 opphøyd i x kan vi skrive som u. Minus 12 er lik 0. Dette er en ligning vi kan løse, og den bruker vi da ABC-formelen for å løse. Og gjør vi det, så får vi to løsninger. At enten er u lik minus 2, og den andre løsningen, det er u lik 6. Det vi nå vet er at u er jo 3 opphøyd i x. Så da kan vi først se på den ene løsningen. Og da setter vi inn 3 opphøyd i x for u. Og det skulle da være lik minus 2. Dette kan aldri... Det finnes ingen x som gjør at det er 3 opphøyd i x vil bli minus 2. Det vil alltid være positiv. Så denne her kan vi bare stryke med en gang. Den andre løsningen av angradsligningen, det er u lik 6. Altså, når er da 3 opphøyd i x lik 6. Og den kan vi løse ved å ta logaritmen på begge sider, slik at vi har logaritmen til 3 opphøyd i x. Det skal da være det samme som logaritmen til 6. Så bruker vi logaritmesetningen til å flytte eksponenten ned, slik at vi har x logaritmen til 3 er lik logaritmen til 6. Og vi har da løsningen x ved å dele på logaritmen til 3 på begge sider, slik at vi da får lg 6 delt på lg 3. Og da er det en eksakt løsning. Vi kan også regne det ut numerisk hvis vi ønsker det.